Jeg takker for et grundig og godt svar. Mye av det vi kan si oss enige. Norge skal selvfølgelig være et godt land å være i, og det er et godt land å være i. Så det er vi enige om. Jeg deler mye av statsrådens filosofering rundt det med innlåsningseffekter og sånne ting. Men det der med å samle opp skatt, altså i forhold til de ordninger man hadde tidligere med DU-ordninger og sånn, der levde man jo. Der hadde man mulighet til å leve på skattekredittene i forkant. Det skapte mye, og det skal vi ikke tilbake til. Men fordelen med den ordningen her er at man låser inn i hele beløpet. Man låser både inn det oppsparte og skatten, og dermed så får du likviditetseffekten som statsråden var inne på. Den er jeg ikke så redd for. For det betyr at med en gang man skal ta ut penger av kontoen, så vil også pengene være tilgjengelige for å betale den skatten man har forpliktelser på. Så det er liksom en helt annen ordning enn det man er kjent med fra 90-tallet. Jeg synes jo det med skattereformen i 92, det var mye bra der, og man hadde fokus på verdiskaping, men dramatikken i utviklingen av eierskapet er ganske stor, og jeg fikk Stortingets utredningsavdeling til å gå gjennom det her, for det fra 99 til 2010, så har altså den andelen av Oslo Børs som er eid av privatpersoner gått ned fra ca. 8% til 4%, og det som er eid av private foretak har gått ned fra 34% til ca. 20%. I løpet av en drøy 10-årsperiode er det en ganske dramatisk svekkelse av den private andelen av det børsnoterte eierskapet i Norge. Og som jeg var inne på, det å ha fokus på mangfoldets styrke i forhold til framtidig verdiskaping, finansiering av de nye ideene, og det å skape de nye arbeidsplassene, tror jeg er helt sentralt i forhold til det som jo er. Altså vi kan alle være enige om at Norge er et veldig bra land å bo i. Vi er på toppen av velferden i verden, men det gir oss også den utfordringen at vi da må, som jeg sa, vi må out-innovate and out-perform resten av verden på det meste når det gjelder økonomi. Og der har jeg en grunnleggende tro på at det er mangfoldet som er det eneste som virkelig gjør at utvelgelseskriteriene blir gode. Og da er det jo et paradoks at vi tilsynelatende stimulerer spill gjennom Norsk Tipping mer enn vi stimulerer det private eierskap. Og nå skal ikke jeg si noe gærent om Norsk Tipping, det ligger i Hedmark, men det å bygge opp en bred forståelse ute i det norske samfunn rundt verdiskaping har mye med det å spre makt å gjøre, det har med å spre forståelse for hvordan vi skal opprettholde vår posisjon fremover. Takk.